Hallo, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstra di som ringer deg. Hallo. Hei, Trude. Alt vel? Ja, her er helt på det jevne. Jeg er sånn vanlig. Skal til frisørdommen for å bleike ut noe ettervekst senere i dag, da. Ser ikke ut, vet du. Oppdaget noe grå hår. Ja, da. Begynner å bli gammel kjæring, jeg, vet du. Akkurat, ja. Jeg sa jeg begynner å bli en gammel kjæring, jeg, vet du, eller? Nei, da trodde du er jo ikke 40 engang, du. Du er fortsatt ung og sprek. Nei, slapp av deg, du, Tormann. Jeg er vel ikke så ung og sprek, vel? Nei, du holder deg godt, du, da. Slapp av meg, da, Tormann. I faen, noen ganger så tenker jeg tilbake på gamle dager. Jeg var veldreid og tagbar som bare faen, både i fylla og edre tilstand, jeg. Jeg trengte ikke å be to ganger for å få meg noe. Alle gutta ville renne raperne i meg 24/7. Trude the Body-sagen kalte meg i gamle dager. Ah, ja. Trude the Body-sagen, er det sant? For det husker ikke jeg, altså. Nei, det var vel i 4. eller 5. klasse på barneskolen at de kalte meg for The Body. Det var da jeg var biologisk på topp, vet du. Det var fordi jeg var så tidlig utviklet det. Hadde de flotteste melkehvite brøda du kan tenke deg, Tormann. Alle på skolen kalte meg The Body. Alle lærere, rektor kalte meg The Body. Til og med tannhelsetjenesten kalte meg The Body. Kan The Body komme til skoletannlegen? Å ja da, The Body kan komme til tannlegen, skal jeg si deg. Akrobat, ja. Jeg var jo ikke noen skolelys akkurat, men jeg husker da jeg gikk ut av 8. husker jeg. Da hadde jeg dritbra karakterer. Måtte slutte med det da, fikk jo så dårlig emalje av det. Say no more. Ja, nei, det trenger jeg ikke vite. Å ja, Tormann, det er mye du ikke vet om meg, skjønner du. Visste du at jeg har vært med i en kineser gangbang, ja? Hva er det for noe? Det er en gangbang med masse kinesere, vel? Fy fader, Tore, jeg er fortsatt verpesjuk, jeg, men jeg har bare blødd som bare røkker de siste dagene. Jeg vet ikke hva som skjer med meg. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor du har så lyst på barn for tiden. Nei, det er rart med det, vet du, når du subber ned på Babyland der med alle barnevognene og alle andre barnedritten, så får du eggstokkene til å jobbe overtime. Det er ikke selv ungen jeg er så dritt av hypp på, Toremann. Jeg er mer hypp på å bli milf. Åja, og så kan du ikke bli milf hvis du ikke har barn. Du er så glup at det, Toremann. Du burde fått Nobels glupetspris, du. Nei, da, herregud. Nei. Og ellers, hva tror du? 15% på Babyland, tyrkeren lever. Fått jobb ned på Mekker nå, da, skiftleder og greier. Så han driver og sklir rundt ned på Lindebergsenteret og gøgger i vaniljemilksjeiken til Drabantbykidsa. Ja, Ømer får vel sparken snart også. Man har en avtale med en kompis og smugler over et par hockeybagger med katt, da, fra Amsterdam. Så sånn går det dagen, da. Ja, ja, det er bra det. Jeg har skylt ned et par brett med flunnipan, barbital, sopiklon, immovan med Smirnoff Ice nå da, så jeg begynner å bli litt surret der jeg ligger. Ja. Jeg er på pomme klokka 3, men du kan jo kjøpe noe familie deg og seasoning mix, og et par flasker med Pepsi Max, så kan vi se Farmen og Sirkusliv i kveld. Gjør deg en hel aften ut der, Toremann. Det kan vi gjøre, vet du. Ja, så koselig å se deg etterpå da, Tore. Ja, ja, men da ses vi. Ha det, vet du. Ha det, Trude. Du er broren min, du. Ja. Ha det, Tore. Ha det. Ha det.